World Mental Health.
oppmerksom på at vi filmer til vår første DVD her I kveld. Ja, dere kommer på TV, det helt sant. Så dere må skrike ordentlig på meg I kveld, kan dere gjøre det? Kan dere skrike på meg? Yes!
Oslo Rockefeller. Så utrolig gøy å se så mange gode, nye og gamle venner. Ai, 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 ai. Det så festlig, vet du. Det så gøy. Vi skal fortsette med en låt fra siste plata vår. Det noen som har siste plata? God's Equation! Så vi skal fortsette med Atomic Firelight! Yeah!
fortsette med en liten medley, faktisk. Som starter med en låt fra Celestial Entrance. Det handler jo iblant om små grønne menn, da. Og den heter The Prophecy of Pleiades. Spirit
Come back and try.
fortsetter med låt fra siste plata. Hello. Hello. Hello, Space Boy.
Desire, run my name away.
This is awesome, guys. This is awesome. Har du hørt denne før?
Yeah.
Skrike en siste gang for meg før vi går av scenen. Det ganske enkelt, da. Jeg bare sier hei. Så fint publikum.